Hvordan har dagen din vært? Kjenner du deg fortvila? Glad? Syndig? Fri? Elska? Fordømt? I dagens preiketekst handler teksten om kvinner som var teken i ekteskapsbrott og ble slepet framfor en domstol i alles påsyn. Jeg unner ingen å bli dratt fram i full offentlighet på den måten. Det er ikke vår oppgave å anklage hverandre. For som det står, hvem av oss er syndfrie? Hvem av oss kan kaste den første steinen? Men vi er kallet til å komme til Jesus selv. Som det står hos Johannes, sier vi at vi ikke har synd, da fører vi oss selve vil, og sanningen er ikke i oss. Men dersom vi sanner syndene våre, er han trufast og rettferdig, så han tilgiver oss syndene og renser oss for all urettferd. Det er de gode nyhetene. I Johannes 3,17 står det at Jesus, han kom ikke, Guds sønn kom ikke til verden for å dømme verden, men for at verden skulle bli frelst ved han. Ingen av oss tror vel at om vi legger klær våre i skittentlige korger, så blir de rene av seg selv. De må inn i maskiner. Vi må putte dem i vatten. Vi må gjøre noe for å rense dem. På samme måten blir ikke vi rene uten at vi kommer til Jesus. Men han ønsker å rense oss og gjøre oss fri. Vi skal få komme til han. Det vil vi gjøre i dag. Så sier han til kvinna, så dømmer ikke jeg deg. Gå bort og synd ikke mer. Hvem kan seie uten glede å få være Kristi brud? Gå med krans og hvite klær heim til himmelen til Gud. Før jeg lå i synd og våde, tung var all min gang og veg. Da kom Jesus med sin nåde, og hvor glad han gjorde meg. Hvem kan seie uten fagnad å få høyra Jesus til? Jesus er mitt liv, min lagnad, han seg evig være vil. Herren velsigne deg og vare deg. Herren la sitt anlett lyse over deg og være deg nådig. Herren løfte sitt åsyn på deg og gi deg fred.